Ja, Patrick, det ble 3 poeng og 1-0-seier i Haugesund. Hva sier du etter denne kampen? Et steg i riktig retning, synes jeg, på mange områder. Jeg synes det offensive spillet sitter bedre. Vi skaper betydelig flere sjanser enn det vi har gjort i de siste kampene, så det var lovende. Og så var det som i dag, som det mest sannsynlig kommer til å være i alle andre kamper, mindre gode perioder av oss. Men i motsetning til de forrige kampene, synes jeg ikke vi blir preget i så stor grad som vi har blitt spesielt de tre foregående kampene. Så ja, bedring, så det er gledelig. Hva har dere på en måte gjort for å unngå at det skjer, at dere lar dere prege av dårlige perioder? Har dere snakket mer sammen, trenet mer i lag, eller hva har dere gjort for å løse det problemet? Nei, vi får ikke tid til å trene så veldig mye i lag når det er kamper på løpende bånd, og jeg må egentlig bare slappe av inn i mellom slagene. Så det har vært mest prating, og det er bare å ta ned stressnivået, for jeg synes som har opplevd oss litt som gruppe, altså trenerteam, spiller alle, så har vi blitt for påvirket og blitt veldig stresset av de forrige kampene. Så jeg tror mye var bare handlet om å komme seg tilbake til det basic og gjøre det ordentlig, for vi vet at det er mer enn godt nok, så man trenger liksom ikke å stresse seg selv nå opp mer enn nødvendig. Så for min del så har det bare handlet om å fortell de andre at vi må stresse ned, ro ned, kose oss med fotballen igjen, for det har det ikke sett ut som vi har gjort de tre siste kampene før den her, så det var det viktigste i dag. Litt sånn trøkk på reset-knappen og begynt på nytt igjen i dag? Ja, rett og slett. Det var mye det handlet om, og så bare gå gjennom noen prinsipper på videoen hvordan vi ønsker å gjøre ting, og så holde det veldig enkelt og ikke gjøre ting for komplisert, for at min hypotese i fotball er at hvis man gjør det enkle bra, så kommer det andre etter hvert. Så man må starte der, og så får man heller sprudle litt etter hvert og underveis i kampen som den utarter seg. Du nevner at dere skaper litt mer i dag. Da. Samtidig så kommer skåringen på en ganske sånn ekstraordinær prestasjon av Ulrik Saltnes, og så er det et par andre store sjanser som man ikke skårer på. Så med litt effektivitet i dag, så kunne det blitt et veldig bra resultat også. Ja da, det kunne det. Så som jeg sa, og som du sier, vi skapte mye flere sjanser i dag enn de forrige kampene, så det er gledelig. Og så vet vi at det vil komme kamper der vi ikke setter alle sjansene, og sånn var det i dag, men det kommer også kamper der vi setter de fleste sjansene, som for eksempel mot Lillestrøm borte, da vi endte opp med å vinne 5-0. Så ja, resultatet er en ting, men jeg er i hvert fall fornøyd med at prestasjonen var bedre enn de forrige kampene. Der mange skal ha en etterlengta ferie, så skal du på landslagssamling, og der er det kamp allerede på onsdag mot Kosovo. Får du noe tid til å slappe av i den fotballpausen som er nå i det hele tatt? Ja, litt gjør jeg, men ikke mens jeg er på samling, men jeg får lov til å møte opp litt senere enn de andre, så jeg skal nok få meg noen dager fri først, altså etter samlingen, men først og fremst så gleder jeg meg til å komme meg på samlingen og prøve å være med og utvikle det laget også videre, så det ser jeg frem til. Da ønsker vi lykke til på samling og god ferie når den tid kommer. Takk for det.